Hvis du tviler på om du skal søke etter Telenor, så er det bare å søke, siden jeg ville ikke tvilt et sekund. Jeg heter Sinne. Jeg jobber på Telenor Kundeservice på Gjøvik. Vi sitter jo i telefonen med Spartan av tiden og besvarer samtaler. Det er veldig godt arbeidsmiljø, så er det jo bra lønn. Vi har fast timeslønn, og så har vi mulighet for å få bonus. Her i Telenor så er det alle typer mennesker. Alle sammen blir veldig, veldig godt tatt imot. Jeg studerer økonomi og ledelse og bærekraft på NTNU i Gjøvik. Telenor Kundeservice er den perfekte jobben man kan ha ved siden av et studie. Grunnen til det er at de er så ekstremt fleksible og imøtekommende når det kommer til timelister. Og det er den beste jobben jeg kunne fått som student. Telenor er en utrolig sterk merkevare. Å kunne dra med seg det på CV-en videre i livet vil også være veldig gunstig med tanke på videre jobbsøking. Jeg var litt usikker på om jeg skulle søke. Men det du trenger å lære, det lærer du i opplæringen. Jeg oppfordrer faktisk alle til å søke.